dette programmet der det ikke er lov å lyge om. Men det er lov... Nei, men Ole. Se da. Så skjer det noe som må vi ta den sammen. Ja. Det er ikke lov å lyge om, men det er lov å spørre ja på. Nå blir det en lett blanding av spørsmål, så kan, noen kan være kjekke, og andre kan være direkte ubehagelige. Men ljuger er ikke lov? Ikke lov å ljuge. Men bløffer litt ganske? Ja, legger smøren på. Ja. Så, men jeg tenkte vi kan begynne litt sånn seriøst. Nå begynner jeg med deg, Olive. Faren din har jo kjørt utrolig mange rallyløp, eller biler. Hvis du skulle valgt ett løp, da du skulle ønske deg på et hus og kjørte den. Hva løp hadde da vært, og hvorfor? Det var vanskelig spørsmål, du. Ja, det er nettopp på skolen, dette. Ja, det er nok Wales, tror jeg, Wales. Det her kunne jeg tatt et annet år da. Det er 2002 da. Vi vant jo VM 2003 da. Da kunne du da fått lov å kjøpe. Ja, var det for at han kjørte godt, eller for at du hadde gjort det bedre? Nei. Jeg bare tenkte han vant VM 2003. Ja, men det var enkelt løp. Enkelt løp. Ja, enkelt løp. Ja, Wales da. Wales, ok. Da går det samme spørsmål som å legge til deg. Av alle seier du har hatt i enkeltløp, ikke totalt, men i enkeltløp, hva slags seier hadde du egentlig høyest? Det er... jeg har to. Ja, men da bruker du to. Ja. En er Korsika, jeg krasjet på Shakedown. Og starten var klokka 7 på morgenen, og bilen var ferdig 5 på 7, ferdig lakkert, på grunn av at jeg krasjet så jævlig. Så, og selv med hjulet var ikke... likt på hver side heller, og endte opp med å vinne løpet. Det er nok... den er rå. Nummer to, det er nok kanskje krasjen etter Tyskland, med å nesten drepte kartleseren min. Om 14 dager, en uke etterpå skulle vi dra til Rally Japan. Første gang det gikk der, i Subaru-land, og skulle møte med alle som er president i Subaru Fuji EV Industries. Hadde veldig mye press da. Og endte opp med å vinne første prøve med 15 sekunder før en løp, og vant hele løpet, og vant neste to løpet også i tillegg etter en sånn stygg krasj. De to der sitter veldig sterkt inne. Ja, og veldig seriøst der. Det er nesten tårevått, dette her. Ja, kom da. Nei, jeg... Det kommer nok annet med råd her. Neida, dette blir en veldig hyggelig tone for vår del. Men det er jo ingen hemmelighet med deg, for eksempel, at engelskkunnskapene dine har fått en del oppmerksomhet. Men da som folk vet kanskje mindre, det er at du kan ikke telle heller. Jeg husker en av de første turene vi var med OTB Racing, det var Lyden Hill. Da presterte du å kjøre 4 runder uten å kjøre inn i alternativet. Nei, det var kjæringen sin feil. Da jeg kjente da, så gikk du ut på bilen, kastet hjelmen og skjelte ut alle andre. Ja, og da tenkte jeg, det er sånn du pleier å reagere når du ikke klarer å telle til 4. Jeg skal ta følge deg opp på den. Ok, jeg var ikke jævlig bra på skolen. Ja, det skal jeg innrømme. Men det skjedde faktisk under NM-runde på Sigdal også. Og da ledet jeg finalen. Kom over mållinja, kjørte til siden, hopp på taket og var kjempeglad. Og alle andre bilene fortsatte en runde til. Og da fikk jeg en kuleramme. Som, ja, det er fort gjort. Ja. Så til deg, Oliver. Det er to del spørsmål. Hvis du som fagmann skal uttale deg, hvem er den beste sjåføren til Petter og Sebastian? Løp. Altså, hvem er den beste sjåføren til deg? Og så da andre delen av spørsmålet, det er, kommer du til å bli bedre enn begge to? Jeg tør jo å svare på det første. Ja, hvorfor ikke? For at det er Sebastian, eller... Det er to svar på den spørsmålet der. Ja. Første er, hadde jeg hatt en prøve som noen hadde vinn i, så hadde jeg tatt han. Bare et mesterskap, så hadde jeg fått tråd glemt. Ja.
Nå føler jeg at det begynner å bli ordentlig konkurranse her. Så hvis du legger ned den tekniske delen da, så legger du den tekniske delen mellom meg og Lom. Der han. Så føler jeg deg. Det 110%. Jeg og Ole var på test med han i fjor. Du kan jo fortelle den, det var jo Oliver hadde to testdager med Lo for å lære, kjøre på asfalt og lære noen triks og greier. Først kjørte jeg, så spurte han da hvordan var bilen og hvordan følte seg, så svarte jeg på det. Og så kjørte løp bilen, og så spurte pappa også han. Han bare... Han var ikke fornøyd. Jeg var ikke fornøyd, men jeg vet ikke hva. Så kom jeg med noen forslag, og så gjorde vi det og greia. Ja, så da du egentlig sier det at han har vunnet en 8-9 VM uten å peile. Jeg vil si jo på norsk at det er... Vi kan ikke skryte han, franskmann. Men så er det spørsmål til deg, Petter. I USA i fjor, da kjørte jo du jævlig godt. Du var best i innledende, du vant semien, og du leder finalen helt til sist i sving. Så smatt du av forbi. Og da gir jeg deg to alternativ. Hva tenkte du egentlig da? Alternativ 1, da var... Åh, da var kjekt for han. Dette unner jeg han virkelig. Eller alternativ 2, en del uspesifiserte bannord. Jeg skal fortelle deg helt ærlig. Det er at før semien så var jeg jævlig sjuk. Og hadde skikkelig problem med å konsentrere meg. Jeg hovnet opp i ansiktet og sånn. Og til finalen så var jeg egentlig ikke, kanskje ikke skulle kjøre til helt tatt. Så konsentrasjonen gjennom hele finalen var ikke i orden i helt tatt. Og nå er du ikke i form, så gjør du feil. Men jeg hadde jævlig vondt, for å si det helt ærlig. Men for å gå tilbake til spørsmålet ditt da. Det var nok den andre der. Du begynte jo å sette banens beste tid i løpet av hele helgen. I fjor jeg skulle ikke kjøre til helta, for å si helt ærlig. Førde jeg skulle ikke kjøre til helta, England skulle ikke kjøre til helta. Det var... Da har jeg tenkt mange lørdager. Dette er litt seriøst spørsmål. Du er jo på god vei mot stjernestatus og kjendisstatus, sant? Det må være lov å si. Men spørsmålet vårt er, føler du at du klarer å utnytte det maksimalt på damefronten? Ikke like mye som jeg vil, kanskje. Det er mer på grunn av at jeg ikke har tid, da. Ja, ok. Ja. Ja. Så hvis du kunne valgt å få et drømmedame eller blitt verdensmester, hva hadde du valgt da? Verdensmester. Ja, det er helt enig, men nå kommer opp av damene. Det var jo noen sommer som kom deg en mor med datteren og kjørte fra Hønefoss. Ja, da du trenger å ta det. Og skulle komme og kom hjem der uten at vi visste det helt da. Du hadde langt, langt år, og Oliver tok meg i bil og rallyprøva i stedet. Det var liksom sjekketrikset. Ja. Da fikk det noe for deg. Da spørsmålet har vi jo hatt tidligere i dag da, men til DK, hvem tror du Pernilla ønsker skal vinne i morgen? Pernilla er som en kald fisk og driter i det helt sikkert, bare bilen er i orden og ikke er noe teknisk og alle gutta gjør seg jobben sin og damene, så er hun fornøyd og så kommer hun over mål da. Ja, det er veldig bra, godt jobb alle sammen. Ja. Ok. Er du helt enig? Nei, jeg er ganske personlig. Jeg holder ikke på det. Ja, når Pernilla sånn som spotter og greier iskall. Og jeg prøver å være spotter og holde på den drite buksa, det er der ser du fortellen da. Ja. Neste gang er det hun der du sånn, gutt, det er vekstfusjonen der du kjører. Ja. Det skal dere ikke kjente noe. Neste år så Pernilla kjører deg Oliver Sjakk på presskonferansen her. Det sa jeg på presskonferansen i går. Jeg har ikke blitt enig om. Ja, men vi må prøve å holde en tro i dette. Man kan må ikke gå helt. Det er faren din, sant? Da vet du jo sikkert, han er jo litt høykulturell. Og
ser jo filmer som Rocky 4 og Top Gun for å motivere seg. Mest sannsynlig for at han kjenner seg godt litt i rollefigurerne. Hvis du skulle fått valgt en film som du skulle sett hver eneste lørdag, hadde du valgt Burning eller Born to Drive? Born to Drive. Ja, du ser den ganske ofte. Jeg kjenner meg igjen i karakteren. Ja. Ja, er du fornøyd med filmen? Ja. Ja. Jeg har ikke sett den. Men det er de fleste andre har noe da. Men til deg, Petter. Hvis det er én ting du kunne fått gjort i karrieren, så du kunne fått valgt én ting, et prøvning på en dag, på en dag, jeg gjør noe annet. Hva som er punkt det da? Det er kanskje en liten ting da, men jeg føler at jeg har gjort, bare følt drømmen min og pushet på alle områder og jobbet steinhardt. Men ja, du har jo alltid noe valg i karrieren. Det er kanskje 2004 når jeg fikk tilbudet fra Citroën til å gå dit. Når vi tenker på ettertid, så kanskje det hadde vært jævlig smart, så det kunne sett litt annerledes ut, men du har hjertet for dem du kjørte for da, og med japanese, så du visste jo ikke hvordan ting skulle gå etter det. Så hvis du ser i ettertid, så skulle jeg kanskje ha gått over til Citroën. Men jeg var redd for Lobar der, for det jeg tenkte den gangen da, det var jo at hvis jeg hadde gått til Citroën, det billigste investeringen deres var, det var å kjøpe meg for å kontrollere meg, som var største konkurrenten til Lob. Den satte jeg med følelsen av det tørte å gjøre, og så ble det lovt mye annet av andre siden, og så klarte vi ikke å oppnå dem det vi ville. Så det er en sånn split-greie akkurat det, men resten av karrieren angrer ikke på noen ting. Jeg er veldig happy med det vi har gjort, og startet eget team og fått opp ting på den måten. Jeg er mer enn happy. Jeg har gjort mer enn alle resten av det. Jeg vinner alt jeg startet i. Ja, du har vært. Ja, når du er inne på det, så sa jo læreren til meg, Petter, du kommer aldri til å bli noen ting, for jeg var dårlig i matte og alt dette her, men etter de så har du jo kommet da, og vi fra Petter, det var bra, gitt. Ja. Ja, det er en oppfordring til alle som har unger, gi faen i skolen. Men du har jo investert en del av det, altså du har tjent, sant? Da har jo du investert for eksempel i Bank Norwegian. Har du noe som helst sympati med oss som for eksempel lever store livet vårt på formålslån? Er det lov å si sånn pass her? Nei, det koster ganske mye å kjøre på det. Nei, da, men det går til en god sak. Ja, bare sånn avslutningsvis, så vil jeg jo si at vi har i programmet stadfestet at det blir dobbelt seier i morgen. Og hvis ikke, så blir vi jo veldig skuffet. Og det er jo egentlig ingen som kjent med at vi blir skuffet, er det da? Så jeg tror egentlig at vi går for det. Og så sier vi tusen takk for at det tok deg og tid til at vi fikk bli litt bedre kjent med deg også. Og så tar vi trekningen nå, så tenkte jeg at jeg skulle få trekke. Vi har jo noen som skal få være med, jeg vet ikke om det er deg eller deg, eller... Begge to. Begge to. To turer med, nei, ikke begge to, to turer med Christian, og så er det to turer med deg. Er det pappa, det spiller ingen rolle hjertelig, men to her... Petter får sikre på med den andre som er trekk. Ja, men da tror jeg at du og du, Petter, er kanskje først. Er det til Christian, du er det til... Dette er første tur til Oliver. Til Oliver. Hvis det står Jorda, så er det helt tilfeldig. Erlend! Hei! Hei! Dette er første til... Det var riktig. Ja, det var riktig. Har du som skriver? Nei, utvekje er første til Christian. Geir! Ja. Hei! Vi har egentlig brukt Geir, ja. Ja, men det
Nei, det var meg. Ikke tenk på det. Nå tar du andre til Oliver. Skavlan, du er mye mer enn Skavlan. Jeg er mye bedre, men vi har nok lønn i samme lønn.